Ja, Leisen, din syrer. Jeg ser på dere og drikker en peeling om hva størrelse er for noe. Så jeg tenkte jeg skulle forklare litt til dere. Hva er størrelse? Størrelse, det er en egenskap til et objekt som kan brukes til å måle eller definere ulike grupper! Ja, Leisen, i dag skal jeg lære dere om ordningsrelasjoner. Ikke flir deg borte! Ordningsrelasjoner er når man legger ting i rekkefølge. Det kan for eksempel være fra tyngst til lett, eller fra stor til liten, som dere ser jeg har lagt her. Den her er liten, ikke sant? Den her er mellomstor, og den her er stor. Og man kan også si at den lille her, den er mange ganger mindre enn den store. Og den store er over dobbelt så stor som den mellomste. Det er ordningsrelasjonen her, vet du. Og vi er back in business. Jeg måtte bare få noen proteins inn. Nå skal jeg fortelle dere litt om cardinal-prinsippet. Og det går ut på at man kan gjenkjenne noe i stedet for å bruke en målenhet. Som dere klart kan se, så er denne her mye større enn denne. Fordi der står det 5. Der står det 1. Neida, men du kan se på størrelse at denne er mye større. Og det vil også si at denne er så mye tyngre. Mest sannsynlig. Så man slipper å bruke målenhet. Det er bare gjenkjennbart. Snakkes på nars. Her er vi tilbake igjen. Ser dere hva som har skjedd her, eller? Jeg har plutselig ett objekt, og jeg har også 5 objekter. Men de har faktisk samme ekvivalensrelasjon. Og vet dere hvorfor? Fordi de veier like mye. Her er det 5, og her er det også 5, bare med 1. Hvis du skjønner hva jeg mener. Og de er også i samme ekvivalensklasse, nettopp fordi de veier like mye. Yes! Hei, Leisen. I dag skal jeg lære deg litt om kontrastpar. Og det har jeg faktisk funnet opp i min egen treningsmove. Og det er faktisk når man går fra fort til sakte. Det er et kontrastpar. Og det finnes flere sammenligninger faktisk. Når man tar det liten til stor, er det også en. Jeg skal vise dere i mitt move her. Hei du, Angel. Har du det lyst til å... Kan du kanskje filme meg, eller? Hæ? Kan du ta den? Ta bare den her. Ok. Kom og følg etter meg. Som dere ser i kontrastpar i mitt nye treningsmove. Nå går jeg veldig sakte, ikke sant? Og hvis jeg burde øke farten litt her, så går det fort, ikke sant? Og det er veldig god trening når man varierer litt på hvor fort man løper, ikke sant? Da begynner jeg sakte. Da plutselig går jeg fort, jeg har så sakte igjen, ikke sant? Du skjønner hva jeg mener. Yes. Bitch. Som dere så er det mange begreper innenfor størrelse. Dere ser jo her, ikke sant? Det jeg snakket om. Skjønte dere det, eller? Ja. Det er bra. Og alt i alt. Størrelse. Det har mye å si. Hva faen? Hva er det her?